Nicolas, Linn og Marita. Og nå sitter vi inne på Fløibanen. Og ja, kjører. Hei! Og her har vi Troy. Hvor er Bamse? Der er Bamse. Troy, hun har beina dine, han er der. Å ja, da kjører vi nedover. Vi gikk liksom oppover, og det tok jæslig lang tid, men så fant vi ut at banen ned, det ville vi gjøre. Fordi at, ja, lettere. Sånn egentlig. Ja. Så sitter vi på bybanen. Nei, bybanen, Fløibanen. Vi blir så vant til å si bybanen. Her er to hunder. Troy og Bamse. Yes, da. Noe du vil si, Linn, om turen? Nei, det var tungt å gå opp. Du da? Du er ikke sist, så jeg tuller. Jeg tuller, faktisk. Ja, der står det noen. Står og vinker og sier hei til oss. Vink tilbake. Nå kjører vi inn i en tunnel, altså. Sånn om dere lurte. Der kommer den andre. Der andre kommer den nede. Den er blå. Jeg ville ta den blå. Den blå er fin. Og sånn, nå får dere lov, nå kan dere se hvordan en fløibane ser ut. Fløibanen ser altså sånn ut. Så ja. Jeg vet ikke. Ja, men greit. Da snakkes vi. Da må vi si ha det.